Så vi bare ventet med å skyte. Ja, folk har trigger discipline. Ja, men vi var jo fullt lineda da. Men jeg tenkte ikke på å se etter dem, for jeg visste at det var én der, men ikke to. Du bor alene sånn på A i sted. Backside. Jeg blir med deg, faen avløpt. Den bra, Petter. Vi fikk clear av det i hvert fall. Molly!